Ja. Det er ålreit å kunne lage seg litt sånne flotte drinker nå i denne sommervarmen. Så derfor så har jeg noen flotte drinktips. Det du gjør. Starter med spriten. Litt rann i bånd. Noen isbiter. Tonic water. Og så blander man. Så finner man noen friske frukter. Kutter det opp. Så har du det oppi. Vel. Og så noen krydder. Så er det bare bånd gass. Hils på naboen. Får opp i glasset. Pønt litt rann. Smak til. Så er den god. Og smakk. Så er det bare å rydde opp altså. Og fortsette festen hos naboen. Så har du den. Yeah.